Så her står det at vi velger tilfeldig en elev fra klassen, og klassen hadde jo 25 elever. Bestem sannsynligheten for at eleven har valgt både fysikk og biologi. Og i forrige video så fant vi ut at det var nøyaktig 5 stykk som hadde valgt både fysikk og biologi. Så la oss kalle den sannsynligheten her for sannsynligheten for A. Og A, det er da hendelsen av at vi har valgt en person eller en elev som har valgt både fysikk og biologi. Og sånn her grunnleggende sannsynlighetsregning, det baserer seg på at vi tar antall gunstige utfall, og deler det på antall mulige utfall. Og hva er det som er antall gunstige utfall her? Vel, et gunstig utfall er jo hvis vi faktisk velger en elev som har valgt både fysikk og biologi, og det er 5 stykk som har valgt det. Så vi har 5 gunstige utfall her. Og så antall mulige utfall. Vel, vi velger jo en elev fra klassen, og klassen hadde 25 elever. Så antall mulige utfall her er 25. Og vi ser at både teller og nevner her deler på 5. 5 delt på 5 er 1, og 25 delt på 5 er 5. Så det her kan du godt se 2 streker under svaret. Men 1 femdel, det er det samme som 0,2. Som er det samme som 20%. Så hvis du velger en tilfeldig elev fra den klassen her, så er det 20% sannsynlighet for at du har valgt en elev som har valgt både fysikk og biologi. Så vi så jo at det Venn-diagrammet her, det kom jo ganske godt til nytte, fordi vi visste nøyaktig hvor mange elever som hadde valgt både fysikk og biologi, fordi det er jo det snittet mellom fysikkeleven og biologieleven.